Nå skal jeg vise deg tre ulike måter å sette inn en lenke i OneNote. Først, la oss finne en lenke. Jeg går ut, finner en lenke, i dette eksempelet lenken til Høgskolen i Østfold sin webside. Jeg går inn, merker teksten, tar Ctrl-C, og så går jeg tilbake til OneNote og tar Ctrl-V og limer inn internettadressen. Det er ikke alltid at det er sånn at vi vil ha med linken, av og til er den veldig lang og ubehagelig. Jeg kunne for eksempel skrive inn en tekst, hjemmesiden til HIØ, og så vil jeg at det skal være en lenke på denne teksten. Da kan jeg merke teksten, og så kan jeg gå opp på skillekortet Sett inn og velge Kobling. Så går jeg inn og limer inn adressen, Ctrl-V, og så sier jeg OK. Da ser dere at det blir en markert lenke på grunnteksten. Vi kan også lage interne lenker til sider. For eksempel, hvis jeg vil ha nede i høyre hjørne, så vil jeg ha en tekst der det er tilbake til forsiden. Tilbake til forsiden. Og så går jeg inn, merker den teksten. Nå kunne jeg gjort akkurat som i stad og gått opp og trykket på kobling, bare for å vise en annen løsning, så kan jeg høyreklikke på teksten jeg akkurat merket, og velge kobling. Jeg får fram akkurat den samme boksen. I stad så limet vi inn en URL eller internettadresse i denne ruta. Denne gangen skal vi bla oss fram til den notatblokka og den siden vi ønsker å koble mot. Her ser dere jeg har en del notatblokker. Jeg velger den jeg jobber med nå. Trykker på plussen foran boka, og trykker igjen foran plussen på fanearket jeg ønsker å gå inn og finne en side i. Og så velger jeg den første siden jeg hadde, og så velger jeg OK. Og som du ser nå, så ble siden min merket, og hvis jeg går ned og klikker på denne linken jeg akkurat laget, så kommer jeg tilbake til siden som het Skriv inn tekst.